Ja, det er en glede å få komme her til Trondheim. Trondheim har et spesielt sted i mitt hjerte, en spesiell plass i mitt hjerte. Jeg gift med en trønder. Jeg var 10 år i Trondheim når jeg utdannet meg, så det vel ikke så uvanlig historie det. Så tusen takk for invitasjonen. Jeg føler meg veldig hjemme når jeg får komme opp hit og snakke om noen av de tingene som jeg brenner for. Og jeg tror mange av dere også brenner for. Skal vi klare å utvikle økonomisk bærekraft i årene som kommer, så vil det kreve utrolig mye av oss alle. Og jeg tror også at skal vi klare å utvikle klimamessig bærekraft, så må det også gjøres innenfor en økonomisk bærekraft. Og som Mazzucato også nettopp snakket om, som jeg tror et poeng, som var for så vidt et læringspunkt for min del også, det at markedet er noe mer vi skaper enn noe som der, så er det interessant. Hvordan kan vi skape et marked for det grønne skiftet? Jeg føler veldig ofte at når jeg snakker med politikere, så snakker de om at løsningen det grønne skiftet. Og så blir jeg veldig nysgjerrig, for jeg lurer på hva legger dere i det grønne skiftet? Og da blir veldig mange veldig litt sånn diffuse i øynene og vet ikke helt hva det egentlig er for noe, men det grønne skiftet er i hvert fall det vi skal leve av i fremtiden. For oss som driver bedrifter så må vi bli noe mer konkrete enn som så. Og jeg tror det er en utfordring for oss alle å klare å bli mer konkret på hvilke markedsmuligheter ligger det innenfor et område. Hvordan kan vi skape et marked på nasjonsnivå som bidrar til at bedriftene kan innenfor markedsmekanisme begynne å løse problemer. Men hvis vi går videre og ser på hva er det vi står oppe i nå, så har jeg tatt utgangspunkt i nasjonalregnskapet vårt. Det er jo en ganske grei plass å gå når du begynner å lure på de store tallene. Og så har jeg sett på bruttoprodukt. Jeg så på bruttoprodukt, for det er det nærmeste kommer verdiskaping, eller en mål på verdiskaping i det norske samfunnet, på grunn av at der har du også lange, eller litt lengre tidsserier. Så det er det jeg har vist her, og da ser du at det er en dominerende kurve. Black var det, ikke det? Det var ikke noe pil. Men da ser du at den røde, den representerer olje og gass, og den har en enorm vekst. Den har peaket ut sånn sett i forhold til bruttoprodukt. Det som er interessant her, det er å se at det går flere tiår i oppbyggingen av en sektor. Du ser det veldig tydelig her nå på denne kurva. Og så ser du at nedgangen i olje og gass er også betydelig hvis du sammenligner den med de andre segmentene innenfor nasjonalregnskapet. Det betyr at den nedgangen vi ser innenfor olje og gass, den er dramatisk for Norge. På grunn av at vi må skape ny virksomhet eller nye segment eller skape vekst i andre segment som skal fylle det store hullet som er innenfor olje og gass. Og det er den utfordringen vi står overfor i dag. Hvis du går et steg videre og ser på hva er det vi i næringslivet er opptatt av, så vi er opptatt av grunnleggende hvordan kan vi skape verdi. Og vi erkjenner jo det at vi må jo skape før vi kan fordele. Så vi fokuserer mer på hvordan kan vi skape en større kake enn hvordan skal vi fordele den kaka. Og da er det noen grunnleggende parametrer som er viktige i forhold til å få til verdiskaping. Det handler om hvor mye folk klarer du å engasjere i verdiskapende aktiviteter, og hvilke produktivitet har disse folka. Produkter dette her vil jo da gi verdiskaping, men du må ha konkurransekraft i begge disse elementene, og det handler om da er å bygge kompetanse i et livslangt perspektiv. Det handler om satsing på forskning og innovasjon, som jeg vil komme mer tilbake til. Det handler om samferdsel, og det handler om skatt. Og det som er viktig å skjønne her nå, det er at vi har faktisk ganske dårlig tid. Når du ser på den nedgangen vi har i verdiskaping, og vi ser også hvor lang tid det tar å bygge
nye segment og erstatte, kan du si, sviktende verdiskaping, så har vi bare tida og veien. Og når vi da ser det også i sammenheng med at vi har en produktivitet som har stagnert siden 2005, og vi også sakte akterut på innovasjon. Vi måler det ofte i denne her Global Innovation Index, der vi ser at Sverige, Danmark og Finland, de klarer å henge med. Så klart så har det en konsekvens for verdiskaping, og det har en konsekvens for hvilke muligheter vi står overfor. Så det haster å gjøre grep i forhold til å øke vår verdiskaping. Muligheter. Jeg vil fokusere her mest nå, bare på å si noen få ord om havrommet. Også bioøkonomi er knyttet til dette her. Men det som jeg synes er interessant i denne figuren her, det at ser han i det lange perspektivet, så har han innenfor havromstenkning, eller innenfor det maritime, en tradisjon for å tenke omstilling. Vi måtte ha en omstilling fra fiskeri til olje og gass. Den omstillingen ble muliggjort gjennom at vi hadde kunnskap samlet over årtier innenfor fiskeri. Det jeg tror også vil gjøre seg gjeldende i forhold til fremtid, er at den teknologien vi nå har utviklet innenfor olje og gass, vil vi bruke til å utvikle nye ressurser innenfor havrommet. Det vi vet det er at tidligere ressurser har vært ukonvensjonelle, men gjennom bruk av teknologi så blir de konvensjonelle. Ressurser som i dag er ukonvensjonelle, tror jeg gjennom teknologiutvikling og satsing på forskning og innovasjon, vil bli konvensjonelle down the road. Så det er viktig å ha med seg. Så hvordan får vi det til? Jo, vi må satse på innovasjon. Innovasjon er det veldig mange som snakker om også, men det handler om å skape mer verdi. Enten gjennom produkt og tjenester, eller gjennom måten du jobber på. Jeg tror det ligger veldig mye potensial i å se på måten du jobber på. Det handler om å bygge innovasjonskultur i de ulike organisasjonene, som handler om ikke bare kunnskap, men det handler om også vilje til å gjøre nye ting. Det handler om vilje til å utfordre det eksisterende, som er helt grunnleggende. Og så må du også få lov til. Du må få lov til å utfordre deg selv og organisasjonen av management og av eiere. Derfor så er det grunnleggende å klare å utvikle en innovasjonskultur. Gjennomføring er også noe vi kunne snakke mye om. Det får ikke tid til å snakke så mye om her, men det er viktig. Men denne figuren er også viktig, for den handler om hvor du skal bygge kompetansen din. Når vi sitter og skal tenke utvikling av egen bedrift, så ser vi at vi har i alle fall, enkelt sagt, to muligheter. Du kan bygge på den kompetansen du allerede har, og bygge den dypere. Eller du kan si at nei, vi tror det er et større potensial i å bygge i bredden. Og der tror jeg, basert på min erfaring, at det ligger et vesentlig større potensial for innovasjon og nyskaping. Nettopp det å utfordre jobbinga mellom organisasjoner eller aktiviteter som tradisjonelt ikke er koblet til hverandre. Slik at denne vekstsonen, eller grovsonen vi kaller det, mellom de ulike aktørene, er grunnleggende viktig å utnytte den. Men det krever også at vi klarer å jobbe med kommunikasjon. Jeg kan si mye om denne her også. Det er knyttet til hvordan klarer vi å knytte sammen kulturen som går på å bygge kunnskap i universitetssektoren, og knytte den sammen med innovasjon. Altså generere kunnskap og utvikle ny verdiskaping basert på den kunnskapen. Det er to forskjellige kulturer, det er to forskjellige dimensjoner som er grunnleggende viktige. Og det å klare å bygge sammen disse to ulike kulturene for deg til å møtes er krevende, men det er utrolig viktig for å få til den økte verdiskapingen vi snakker om. Så, avslutningsvis, hva har jeg prøvd å si? Jo,
Vi står overfor en ganske stor utfordring i forhold til verdiskaping. Her har vi en figur som viser verdiskaping per ansatt. Og det vi ser her, det at olje og gass, den sektoren vi ser nå en betydelig nedgang i, det ikke bare det at vi ser en nedgang i den, men verdiskapingspotensialet per person er også betydelig lavere, eller høyere, mener jeg. Slik at vi skal fylle et hull som stort, da må vi satse på forskning og utvikling. Vi må satse på eierskap og et mer solid eierskap og privat norsk eierskap. Vi ser at forskningsbudsjettet for 2015 og 2016 våre bra, men vi tror vi må øke også det betydelig for neste år. Takk for meg. Takk for det.